Når det gjelder å gi hunden mat, så prøv å lage rutiner. Den skal sitte der, den venter så lenge, den ser på deg for eksempel, før han får lov til å spise. En ting også veldig mange spør om er, kan barna gi hunden mat? Vi anbefaler ikke å gjøre det. De kan godt lage maten, helle oppi maten og så videre, men du sier vær så god. Det gjør at du mister det presset som en hund kan føle overfor barn når det gjelder da mat. Så det er en viktig punkt å huske på.